Er du helt tilbakestående? Det skal du finne ut i dag. Faen, jeg fikk noe øye. Murdrox! Denne gang, denne videoen, så skal jeg snakke, eller blir det enda sånn der rant, som det heter på engelsk. Den blir litt sånn a la julebrus i oktober-videoen. Allah mener du sånn der muslim-greier da? Nei, jeg gjør ikke det. Allah er sånn der spagetti-greier, vet du. Som litt, noe litt sånn spagetti, a la tomat. Det er litt sånn Allah, så er det liksom litt som det da. Det er liksom det. Ja. Men denne videoen skal handle om nasjonalistiske reklamer. Og for de som ikke vet hva nasjonalist med er, 10-åringer? Nei, Tula, du er sikkert 20. Nei. Nasjonalisme er litt sånn, du er liksom glad over landet, du er sånn skikkelig, oh, fuck yes, Norge er best, viking, isbjørn, ikke veldig mange isbjørn, bare på Svalbard egentlig, fjell og vidder, fuckings ski, ja, det er liksom, du skjønner hva jeg mener, liksom, fuck yes, Norge er best, det er sånn type holdning, det er nasjonalisme. Det som gjentar seg i disse såkalte nasjonalistiske reklamer, er at de sa sånn, vi sånn fjell og vidder. Det er i hvert fall på en eller annen sånn dialekt da, sånn sunnbære nynorsk, sånn type ting da. Og så er det sånn der, vi har holdt på i 200 år, og vi gir oss fortsatt ikke, vi skal fuckings vinne. De sier kanskje ikke fuckings da, for det er ikke, ja, men du skjønner tegningen. Og så er det liksom reklame for sånne absurde produkter. Jeg tror det var, jeg husker ikke hvilket firma det var, men det var noen sånne reklame, det var sånn skikkelig sånn, skikkelig tykk og seig sunnmøre-dialekt som bare, yes, tur og skog, mark. Og så var det liksom reklame for fuckings Jernia eller et eller annet. Disse reklamene er sånn liksom, du skal få deg til å føle deg skikkelig, yes, jeg er norsk, fitt i rakkeren, kjøper det produktet her fordi jeg er norsk, og nordmenn, gjør sånt, gjør du ikke? Fader, jeg er så barsk, herregud, nordmann. De reklamene skal få oss til å liksom føle at vi er sånn fuckings folk som går ute i skog og mark i minus 100 grader og setter opp en fuglekasse. Det er liksom, hæ? Nei, jeg gjør ikke det. Jeg er ganske sikker på at 90% av nordmenn gjør ikke det. 90% av nordmenn er liksom folk som sitter på sofaen, spiser pianeter og drikker Pepsi Max. Det er liksom, vi er ikke så barske lenger. Vi er ikke fuckings viking lenger. Det var sånn, hvor lenge er det jeg sier? Tusen, det er 2016. Følg med, folkens. Nei, det er ikke noe galt å gå i fjellet videre. Tvert imot, det er jo supert, supert, supert dupert. Skal reklamen skal være ærlig? Skal være, ja, ærlig. Reklamen skal være sånn at, ja, dette produktet, det gjør det av det. Det er veldig bra for det av det. Og ja, det er faktisk da, det er sånn sånn. Det skal ikke være sånn, nei, Sunnmøre, så har vi øppler og vi lager frukt. Kjøp fuckings blyanter i dag. Det er her vi kommer fra. En gang var det her ute alt skjedde. Det var her konger falt og store avgjørelser ble tatt. Men hvor ble det alle sammen? Det er her vi kommer fra. Det er kongefalt og dronninger og fuckings. Men hvor ble alle sammen da? Det er reklame for tidene, ikke forsvaret eller regjeringen eller kongefamilien. Nå må du roe ned, tidene. Dere er ikke så barske. Dere lager melk. Dere tar melk fra kuer. Det er det, dere er ikke fuckings vikinger som driver og, jeg vet ikke hva, som driver og kutter av jord og renner det melk og bare, og så drikker dere, og dere er ikke så barske. Det er kanskje, det er ganske ekkelt, egentlig. Men hvor ble det alle sammen? Kanskje dro du til byen? Til de grønne lysene, de røde løperne, de store mulighetene? Ja, noen dro, men noen ble igjen. For å sette opp det gjæret, skifte den pakningen, ta imot den kalven, rydde det fjøset, høste det kornet, pløye jorda, beise veggen, melke kyra.
Men det var noen som, det var mange som gikk til Lysa da. Men liksom de som ble igjen, det var liksom, liksom fuckings pleieorda. Beisa veggen. Takk. Beisen vegg, det er jo liksom Beiseveggen. Ta imot den kalven! Så beis den veggen, ja! Så fytti rakkeren! Satan! Beiser en vegg? Jeg vil ikke si at det har så veldig mye å si for Melkas skyld, Tine. Det er grunnen til at det ikke er så veldig mange folk som jobber på bondegreier lenger. Og hvorfor de dro til de grønne lysa. Vi har kommet videre som et fuckings art. Så vi har ting til å gjøre for oss. Vi har ting som automatisk melker de der i kyra. Og kanskje ikke tar imot kalven da. Men pleier jorda. Vi trykker på en pedal og kjører rett frem. Er vel kanskje ikke så vanskelig. Denne reklamen er jo perfekt eksempel på bruk av fjell og vidder. Og det vakre norske landskap. Og så har jo mannestemmen som bare reiser på det. Dere lager melk, Tine. Eller lager ikke melk, dere samler inn melk, og så gjør dere noe rart, men nå sier dere hei, det er melk. Hva er det dere putter opp i melkdagen, Tine? Hva er det dere gjør? Tar dere kalver opp i, tar dere beiser dere melka? Sår det. Jeg kjenner en mann. Han står opp kort på fem hver dag. Han ble ikke fordi han måtte, men fordi han liker det han gjør. Og fordi han vet at det finnes bare en måte å gjøre det på. Skikkelig. Hvis han skal gjøre det, skal jeg gjøre det skikkelig. Kjenner man. Står opp klokka fem om morgenen. Han pløyer jorda med tenna. Og han beiser veggen med føttene. Når han tar imot kalvene, så er de kalvene så tjukke og feite. At han må gå inn i kua. Og fysisk dra den ut. Så fuckings barsk er han. Og så fuckings barsk er alle nordmenn. Det er det dere prøver å si, er ikke det? Tine. Skal jeg ha meg litt melk? Fytti faen, jeg er så norsk. Shit, jeg er norsk. Fytti, jeg er så norsk. Bedre om deg. Og snakker om tro bedre om deg. De hadde en annen nasjonalistisk reklame. En av skuespillerne i reklamen var støttet en organisasjon som var mot innvandring. De måtte ta og liksom slette reklamen. Så det var jo gøy. Men nå skal vi se på reklamen. Mot i priste etter barna stå. Ryggen rak og blikk er fred. Se det er bra. Tåle frast. Er du klar for ditt første glass? Herregud, barskere ned går kan det bli. Og igjen, det er reklame for melk. Og her snakker vi om gamle menn og damer som fortsatt surfer og hogger ved. Og så er det noen av de som faktisk jogger. Det er minoriteten i Norge som fortsatt er barske. Og de drikker kulturmelk fordi... Ja, og jeg liker litt sånn den sangen tilbake som er sånn... Tåle slitt! Som, greit, vi skjønner det, Tine. Nordmenn er fucking barske som bare det. Vi skjønner det, jeg vet jeg er veldig barsk. Herregud, bare se på de musklene der. Skalt! Tine kulturmelk, altså, herregud! Åh, se hvor... ja... Norge!
Men det er ikke bare Tine som driver med nasjonalistiske reklamer. Det er også Freia. Men spesielt Quick Lunch, på Quick Lunch. Quick Lunch har en veldig tendens til å lage nasjonalistiske reklamer. På de Quick Lunch, på den ene Quick Lunch-kammen, så viste de folk som går i tur og bare fuckings går med sånn dritstor sekk og øks og vikinghjelm. Nei, det gjør ikke det. Men det var jo nesten på grensa til det. Og så snekker de og er helt sånn dritbarske. Og så helt på slutten så tar de fram en lite stykke i Norge, nemlig Quick Lunch. Og den Quick Lunchen, den smaker så godt. Gjett hva? Freia! De som spiser Quick Lunch spiser den ikke på en topptur. De spiser den i sofaen. Åh, fytte rakker, nå skal jeg ha med litt Quick Lunch. Ja, det er selvfølgelig så er det noen som spiser på tur. Det er kjempegodt å ha på tur. Quick Lunch er på godt å ha på tur. Men de beklager Freia, men de fleste spiser den i sofaen. Det er sannheten. Det er en mann som bor alene på et hus og går ut. Det er fjell overalt, snø overalt, gigantiske drittfjell overalt. Fitt. Masse snø. Og så mener han går ut, og så heiser han det norske flagget. Og i den andre reklamen så er det enda en gang hvor folk går ut i skogen. Går ut, tar seg på gigantiske drittsekker. Oi! Og så på turen så går de over fosser, og så går de på vannet. Nei, det gjør ikke det. Så skader hun ene som er på turen foten. Men hun tar bare bandasje rundt og fortsetter. Så når de kommer helt på den toppe fjelltoppen, den gigantiske fuckings fjelltoppen med masse snø, og det er helt utsikt over hele Norge, så tar de fram Quick Lunch. Så tar de mitt. Hårsikke. Tror jeg har fått sagt alt jeg vil om nasjonalistiske og nasjonalromantiske reklamer. De er propaganda på neste høyeste nivå. Og fy, Tine og Freia, slemme. Tusen takk for at du så på. Subscribe til denne kanalen. Fordi... Og trykk liker. Jeg liker ikke når folk sier trykk liker. Trykk like. Det heter like, ikke liker. Trykk. Nei. Ha det bra. Shalala. Thank you.